Jeg en av 7 offshore-prester som betjener alle plattformene på norsk sokkel. I løpet av året så har jeg 125 reisedøgn. En tredjedel av året er jeg et annet sted enn her hjemme. Ja. Jeg tar noe med denne presterskjorta, jeg. Ja, blir det bra å komme ut igjen? Å, det skal bli så godt. Nå har jeg vært hjemme så lenge at det skal bli godt. Du har vært hjemme for lenge, ja. Neida, men det greit å komme ut. Jeg har vært hjemme så lenge. I Norskehavet har Berit Bjørnerud akkurat landet med helikopter på Draugen, der hun skal være prest for arbeiderne på oljeriggen i 4 dager. Jeg tror at plattforma opplever at de får en sånn menneskelig sikkerhetsventil. De er opptatt av sikkerhet, veldig opptatt av sikkerhet offshore. Og sikkerhet handler jo om de folka som er offshore. Og hvis de får liksom lette litt på trykket, det indre trykket, så har de det litt bedre. Og så kan de gjøre en bedre jobb. Så sånn sett så er vi en sikkerhetsventil.